Cantaloupe-melon med marinert mozzarella. Det er ikke bare kjøtt, fisk og grønnsaker som kan grilles. Frisk frukt er også et spennende tilskudd på sommergrillen. Dette trenger du: olje, marinert mozzarellaost, oliven, spekeskinke, salt, frisk basilikum, cantaloupe-melon. Del melonen i to og ta ut steinene med en skje. Skjær melonen i båter. Pensle båtene med olje. Grill melonbåtene raskt over høy varme på begge sider, slik at de får en herlig grillsmak. Mozzarella marinerer du lett i olje, chili og hakkede krydderurter. Anrett melon sammen med marinert mozzarella, oliven og spekeskinke. Krydre med salt og dryss over frisk basilikum. Oppskriften finner du her på Coop.no eller i magasinet Coop Medlem. Lykke til!